Da er vi gjestealfører da, André Hermansen. Ja, vi er under starters kommando. Jeg synes han er heller, og så er det vel Tommy Kristiansen. Og så er det Jon André Hermansen, og så avslutter han. Ja, så snurrer Tommy Kristiansen. Han har bare linket opp i 90 grader vår. Øystein Holstad. Det var veldig mellom Tommy Kristiansen det, og vår gjestalfører Hermansen. Nå, det var vel stopp for Hermansen da, han er ute av bilen sin dette øyeblikket. Men Øystein Holstad synes han er heller. Og vår kjære verden. Tommy Kristiansen i sin Sierra. Ja, så har han hele panseret hengende på siden av Kristiansen. Ja, da han sperrer hvertfall ikke om sikten da. Jeg synes Øystein Holte drar ifra litt i tett av det, Erik. Ja, en eminent sjåfør, en mann ifra Erskog Holand der. Øystein Holte. Da synes han det heller på hjul og så mye. Så kommer en venn fra Dendre Henningdal som viser fra motoren sin. Det er en nydelig stykke motor i den forken. Nei, det er altså noe han kom til i hvert fall. Og like greit var det. Det var Tommy Kristiansen. Hva synes han heller går i alternativen da? Da er det... Ja, Tommy Kristiansen slikker du veldig bra. Skal du finne kampen på Øystein Holte? Ja, han har begynt å grave innpå. Øystein Holte. Panseret bare ligger her, tror jeg. Ja. Vi tar ikke noen sjanse på å gå ut i gang. Og så sier det sånn drit i det. Det er så skrukket jeg fra før, og om det får en overkjørsel spiller ingen rolle, kan endre rette seg ut. La det være. Øystein Holte altså i tete foran Bannius, Susanne Helle, og så vil Dahlstrøm litt lenger bak i sine engangstrøkene på lekta. Ja, men da har... Det kan det heller, har vi noen venn samme avstand. Ja, men det er gulflagget der oppe da, så vi må ta det med ro. Og Dahlstrøm, og så kommer Sierra-føreren Tommy Kristiansen som vant. Hva skjer nå da? Hvem går i alternativen? Det gjør du, Øystein Holte. Og så Tommy Nyhus, da stikker du vel litt fra kanskje? Ja, nå er det mål. Tommy Nyhus vant der i fire da. Jesus, da vi heller da. Ja, det skal vi ha noen sjans der. Så må du stoppe, det går ikke. Gratulerer.